Ok. Så vi har sett at hvis vi vil dobbeltintegrere y ganger cosinus til x ganger y over rektanglet r, der r er når x-en går fra 0 til 2, y-en fra 0 til pi halve, så vi at det var ganske greit. Hvis vi integrerte over x først og så y, så vi at da ble det ganske få steg til å komme fram til svaret, altså at det integralet var lik 1. La oss nå prøve det motsatte. La oss nå prøve å integrere over y først, og så x. Så skal vi se at det blir en helt annen historie. Hvis vi går ned hit, så det vi skal gjøre, vi skal integrere over x sist, så jeg skriver det ytterst. Vi skal integrere over y først, fra 0 til pi halve, y ganger cosinus til x ganger y, dy, og dx. Og her ser vi at det med en gang har blitt litt mer funky, for her har vi y ganger cosinus til x ganger y, så da blir det ikke så enkelt som i stedet vi bare kan integrere cosinusen, for nå integrerer vi med hensyn på y. La oss nå bare fokusere på det y-integralet som et ubestemt integral, for å gjøre det litt lettere. Så la meg bare se på integralet av y ganger cosinus til x ganger y, dy. Da blir det litt lettere å holde oversikt. Og når jeg ser det integralet her, så tenker jeg med en gang delvis integrasjon. Det på grunn av at jeg ser at hvis jeg får derivert den y-en, så blir den 1. Og da jo den her veldig grei å integrere. Og cosinusen vet jeg at den også veldig grei å integrere. Så da tenker jeg delvis integrasjon. Vi kan jo friske opp hvordan den ser ut. Så vi skal bruke delvis integrasjon. Og det vil si at hvis vi ser på et uttrykk vi skal integrere som to funksjoner, vi kan kalle de u og v, og så later vi som at den ene av de her er egentlig en derivert, så blir det her da lik u ganger v minus integralet av u derivert ganger v. Her ser jeg da at hvis jeg velger den y-en som u, så vil den bli derivert til 1. Så hvis vi velger u lik y, så hvis vi da deriverer den, så får vi rett og slett bare 1. Og da blir ting mye greiere. Det vil si at v derivert, det må da være cosinus x ganger y. Så det må være cosinus x ganger y. Så hvis jeg tar og integrerer den, for her skal vi ha v-en, og det blir jo den integrerte av v-derivert, så blir jo det rett og slett 1 delt på x ganger sinus til x ganger y. For når jeg deriverer den her med hensyn på y, så får vi cosinus, og så må vi gange med den deriverte av kjerna, som er her x, men her står det ingen x, så jeg bare ganger med 1 over x her, slik at den x-en blir slått i hjel av den her, og vi står igjen bare med 1 her. Så la oss da gjøre det her. Så det her blir da u ganger v, u-en det er y, og v-en det var den her, så det var 1 delt på x ganger sinus til x ganger y. Det det første leddet her. Og så skal vi trekke fra integralet av u derivert ganger v. U derivert, det var jo 1. Og v-en, det var det her, ja. Så det blir 1 delt på x ganger sinus til x ganger y. Og det her integreres med hensyn på y. Den her kan jo bare stå som den står nå. Så vi får y delt på x ganger sinus til x ganger y minus den integrerte av sinus, det er minus cosinus.
Og så må vi igjen gange med 1 over x, siden den deriverte kjernen her x. Så vi får her da minusen, den går mot minusen, så vi får 1 del på x i andre gange kosinus til x ganger y. Og siden vi skrev det her som et ubestemt integral, så blir det jo gange en lang konstant. Ok. Så la oss bare gå tilbake til det som står her. Så hvis vi skriver det opp her nede, så skulle vi integrere x-en fra 0 til 2, y-en fra 0 til pi halve av y ganger kosinus til x ganger y, med hensyn på y, og hensyn på x etterpå. Og her ser vi jo hvordan integralet av den her ser ut, så vi kan jo bare putte inn det her, og så sette på grenser. Så vi skal integrere etterpå fra 0 til 2, og så putter vi på den integrerte. Det var y del på x ganger sinus til x ganger y, pluss 1 del på x i andre ganger kosinus til x ganger y, og y-en skulle være lik 0 til pi halve. Og så må vi ikke glemme at etterpå så skal vi integrere med hensyn på x. Ok, så vi bare setter inn. Vi setter inn pi halve for y-ene, og så trekker vi fra når vi setter inn 0. Da blir det her veldig greit, for da får vi sinus til 0, det blir jo 0. Her får vi da kosinus til 0, det blir jo 1. Så det vi får her, det rett og slett, vi skal integrere fra 0 til 2, så får vi da pi halve, setter jeg bare inn for y, så blir det da ganger sinus til, blir pi halve x, så det blir pi x delt på 2, delt på x, det den her, pluss kosinus til pi x delt på 2, man har satt inn pi halve for, i stedet for y-en, delt på x i andre, og så skal vi trekke fra sinus 0, 0, 0, ja, og så får vi da bare kosinus 0, det blir 1, så det blir 1 delt på x i andre. Og det skal integreres med hensyn på x. Her har vi fått tre store problem. 1, 2 og 3. Den her kanskje opplagt et problem, for når vi integrerer minus 1 delt på x i andre, da får vi 1 delt på x, men setter jeg inn 0 for 1 delt på x, så deler jeg på 0. Det kommer ikke til å gå veldig bra, så det her et stort problem. Men de to her også veldig store problem, fordi at sinus til pi x delt på 2 delt på x, det en funksjon som ikke har en antiderivert som kan uttrykkes ved elementære funksjoner. Det kan vi kalle en ikke-integrerbar funksjon, og den her den likedan. Så de to her har ikke antideriverte som kan uttrykkes ved vanlige elementære funksjoner. Så det jo i hvert fall et stort problem. Så her ser det ut som at vi ikke kommer noen vei, men det gjør vi. For selv om de to her ikke har en antiderivert som kan uttrykkes ved elementære funksjoner, så betyr det ikke at vi ikke kan integrere den. Vi har sett tidligere at vi kan representere funksjoner ved ei potensrekke, rett og slett rekkeutvikle, så det vi kan gjøre, det rett og slett å rekkeutvikle de to her, eller finne rekka som representerer de to funksjonene her. Rett og slett, vi finner Maclaurin-rekka til hver av de to her, og så integrerer vi de. Eller vi ser i hvert fall hva vi får da. Da kan det hende at vi ikke klarer å finne noe annet enn en tilnærmet verdi for det integralet, men det i hvert fall mye bedre enn å sitte og glo på noe vi ikke klarer å løse. Så vi kan jo starte med å se på Maclaurin-rekka til både sinus og kosinus, så ta det som utgangspunkt for å finne Maclaurin-rekka til hver av de to her. Den her, den glemmer vi litt nå, så skal vi se om alt ordner seg. Så la oss bare gå ned hit. Så la oss bare skrive hva vi skal gjøre.
vi rekkeutvikler. Da har vi sett at sinus til x, det kan skrives som en rekke, eller en sum, der n starter på 0 til uendelig, ganger minus 1 opphøyd i n, ganger da x opphøyd i 2n pluss 1, delt på da, skal vi se, delt på da 2n pluss 1, fakultet. Så hvis jeg tar da rett og slett og bare erstatter x'en her med pi x delt på 2, da må jeg gjøre det samme her, og så ganger jeg med pi delt på 2x, så jeg tar pi delt på 2 ganger 1 delt på x ganger sinus til pi x delt på 2, så tar jeg rett og slett og bare bruker den Maclaurin-rekka her til sinus, men der jeg erstatter x'en med pi x delt på 2, så jeg får her pi delt på 2 ganger 1 delt på x ganger summen, n starter på 0 til uendelig, av minus 1 opphøyd i n, ganger da pi x delt på 2 opphøyd i 2n pluss 1, og så må vi dele på da 2n pluss 1 fakultet. Så tar vi rett og slett og bare ganger inn de to her. Da ser vi at hvis vi separerer de to her, så står det her pi halve oppe i 2n pluss 1 ganger x oppe i 2n pluss 1. Så vi skal gange med 1 over x, så da forsvinner en av de x'ene, så da får vi x oppe i bare 2n. Men så skal vi gange med 1 pi halve, så da får vi pi halve oppe i 2n pluss 2. Så det her blir rett og slett summen n starter på 0 til uendelig av minus 1 opphøyd i n ganger da x opphøyd i bare 2n ganger pi halve opphøyd i 2n pluss 2 delt på da det som står under her som er 2n pluss 1 fakultet. Og det er Maclaurin-rekka til pi halve ganger 1 delt på x ganger sinus til pi x delt på 2. Det vil si det som står her. Ok, so far so good. Vi kan gjøre det samme med kosinusen. Så kosinus til x, Maclaurin-rekka til den, det er summen, n starter på 0 til uendelig, av minus 1 opphøyd i n, ganger x opphøyd i 2n, delt på 2n fakultet. Så hvis vi bare gjør akkurat det samme, her skulle vi bare gange med 1 over x i andre. Så hvis vi tar 1 over x i andre, ganger kosinus til pi x delt på 2, så tar vi rett og slett og bare erstatter x'en her med pi x delt på 2, så ganger vi med 1 delt på x i andre, så vi får da 1 delt på x i andre, ganger rekka fra 0 til uendelig, minus 1 opphøyd i n, ganger pi x delt på 2 opphøyd i 2n, bare erstatter x'en her med pi x delt på 2, og så må vi dele på 2n fakultet. Når vi ganger inn en del på x i andre, så forsvinner 2 x'er, så da får vi x opphøyd i 2n minus 2. Pi halve skal fortsatt være opphøyd i 2n. Så det vi får da, vi får summen, n går fra 0 til uendelig, av minus 1 opphøyd i n, så får vi x opphøyd i 2n minus 2, så får vi pi halve opphøyd i 2n, og så skal det her deles på 2n fakultet. Ok, så det var det andre leddet. La oss nå bare
skrive opp det vi har her, men der vi erstatter de to funksjonene med de to rekkene her. Og så ser vi om vi blir noe klokere. Så la oss bare gjøre det her oppe. Kanskje vi kan gå rett under den. Så vi hadde at vi skal integrere x-en fra 0 til 2. Så kan vi jo starte med funksjonen sånn som vi hadde den. Så vi hadde pi halve ganger sinus til pi x delt på 2 delt på x pluss kosinus til pi x delt på 2 delt på x i andre minus 1 delt på x i andre. Og det skal integreres med hensyn på x. La oss nå bare erstatte de to her med de rekkene vi fant. Så vi får da, vi skal integrere fra 0 til 2, av da rekka n starter på 0 til uendelig, av, og hva vi fikk minus 1 oppbøyd i n, ganger x oppbøyd i 2n, ganger pi halve oppbøyd i 2n pluss 2, og her skal vi dele på 2n pluss 1 fakultet. Det var den første. Den andre, summen, n starter på 0 til uendelig, minus 1 oppbøyd i n, og her hadde vi vel x oppbøyd i 2n minus 2, så hadde vi pi halve oppbøyd i 2n, var det vel? Ja. Og så skulle vi dele her på 2n fakultet. Så skal vi trekke fra 1 over x i andre, og der skal vi integreres med hensyn på x. Dette ser sikkert litt rotet ut, men la oss bare holde tunga rett i kjeften her. En ting som vi ser her, se på det første leddet til denne rekka her, altså når vi setter n lik 0. Da får vi minus 1 oppbøyd i 0, det blir 1, og så får vi x oppbøyd i 2 ganger 0 minus 2, det blir x oppbøyd i minus 2, altså 1 del på x i andre, og så får vi pi halve oppbøyd i 0, det blir 1, og så får vi 0 fakultet, det blir også 1. Så det som står her, det er lik 1 over x i andre, når n er lik 0. Det kommer til å slå ihjel den som står her. Så hvis vi bare øker n med 1, altså vi starter på det neste leddet, så kan vi bare fjerne den som står her, fordi at det første leddet når n er lik 0, det er 1 over x i andre, den går mot minus 1 over x i andre, og da har vi forenklet egentlig god del her. Så vi får da summen, n starter på 0 til uendelig, så har vi minus 1 oppbøyd i n, x oppbøyd i 2n, pi halve oppbøyd i 2n pluss 2, og det skal deles på 2n pluss 1 fakultet, det er jo samme, pluss da rekka når n starter på 1 til uendelig. Da så vi det at da kan vi fjerne den her, for det første leddet, altså når n er lik 0, den blir bare 1 over x i andre, så den slår jeg den her. Så vi får da minus 1 oppbøyd i n, ganger x oppbøyd i 2n minus 2, ganger pi delt på 2 oppbøyd i 2n, delt på 2n fakultet. Og det skal integreres med hensyn på x. Og nå har vi faktisk fått forenklet det ganske mye her, men vi kan gjøre faktisk en enda bedre jobb. La meg nå bare få den n-en til å starte på 0 i stedet for 1, for da kan jeg slå den sammen med den rekka her, så vi får bare 1 sum. Når n-en skal starte på 0, så må jeg erstatte alle n-er her med n pluss 1, og det blir fordi at hvis vi ser på den første her, første leddet her, det skal være når n er lik 1. Hvis jeg hadde sagt at n-en skulle starte på 0, og første her skal være minus 1 oppe i 1, så må det her stå n pluss 1, for når vi da setter inn 0, så får vi at det er oppbøyd i 1, slik som det gjør når vi starter på n lik 1. Så vi får her integralet fra 0 til 2, summen n starter på 0, til uendelig, minus 1 oppbøyd i n,
ganger x opphøyd i 2n, ganger pi halve opphøyd i 2n pluss 2, del på 2n pluss 1 fakultet, pluss da summen når n-en starter på 0 til uendelig. Da får vi minus 1 opphøyd i n pluss 1. Da ser vi at det blir det samme. Og så skal vi erstatte n-en her med n pluss 1. Da får vi 2 ganger n pluss 1 minus 2. Så vi får her 2 ganger n og 2 ganger 1. Og så skal vi trekke fra 2, så da står vi igjen bare med x opphøyd i 2n. Så vi får da x opphøyd i 2n. Så får vi her pi delt på 2 opphøyd i, egentlig det som står her, bare uten den minus 2, så vi får 2n pluss 2. Så vi får 2n pluss 2. Og så må vi dele på 2. Nå må jeg erstatte n med n pluss 1. Da blir det igjen samme som står her, bare uten den minus 2-eren. Så vi får 2n pluss 2 fakultet. Som skal integreres med hensyn på x. Og nå kan jeg slå de her sammen til en svær sum. Så la meg bare gjøre det. Så vi går ned her. Så vi skal integrere fra 0 til 2. Summen går fra 0 til uendelig. Og nå ser jeg at jeg har en del felles ledd der. Jeg har x opp i 2n i begge. Jeg har pi halve opp i 2n pluss 2 i begge. Og her har jeg minus 1 opphøyd i n. Her har jeg minus 1 opphøyd i n pluss 1, men det er det samme som minus minus 1 opphøyd i n. Altså, minus 1 opphøyd i n pluss 1 er det samme som minus minus 1 opphøyd i n. Så jeg erstatter minus 1 opphøyd i n pluss 1 med minus minus 1 opphøyd i n. Og så setter jeg det foran her. Minus 1 opphøyd i n. De to her, de kommer jeg til å sette utenfor bakerst her, så jeg faktoriserer de ut. Da står vi igjen her med 1 delt på 2n pluss 1 fakultet. Her står vi igjen med da den ene minusen delt på 2n pluss 2 fakultet. Så er 1 delt på 2n pluss 1 fakultet minus, den på grunn av den her, 1 delt på 2n pluss 2 fakultet. Og så må vi få på de andre fellesledda, satt de bak her, x opphøyd i 2n ganger pi halve opphøyd i 2n pluss 2, og det her skal integreres med hensyn på x. Så hvis jeg bare forenkler den parentesen her litt, så blir det her egentlig ganske ryddig. Jeg vil gjerne ha det her på en felles brøkstrek, og det enkleste å gjøre det er å gange over og under her med 2n pluss 2, fordi at 2n pluss 2 fakultet, det er 2n pluss 2 ganger 2n pluss 1 ganger 2n ganger 2n minus 1, og så videre. Og her ser vi at vi har jo akkurat det samme her, bare utenom det første leddet 2n pluss 2. Så hvis jeg bare ganger over og under her med 2n pluss 2, så blir det under her 2n pluss 2 fakultet, og vi har felles brøkstrek. Så vi integrerer fra 0 til 2. Summen går fra 0 til uendelig. Minus 1 opphøyd i n. Så får vi her da 2n pluss 2 minus 1, det er den her, delt på 2n pluss 2 fakultet. Og så må vi ikke glemme de bak her. X opphøyd i 2n ganger pi halve opphøyd i 2n pluss 2, og så må vi få på dx. Og da ser vi at det her kan vi forenkle. Vi skal trekke fra 1, så her står det egentlig bare 2n pluss 1. Så hvis vi går ned hit litt, så blir det her integralet fra 0 til 2 av summen der n starter på 0 til uendelig, minus 1 opphøyd i n, så får vi her da 2n pluss 1, delt på da 2n pluss 2 fakultet ganger x opphøyd i 2n ganger pi halve opphøyd i 2n pluss 2 dx. Og da er vi klare til å integrere. Her står det veldig mye, men det eneste som vi trenger å tenke på, det er den som står her.
For vi skal integrere med hensyn på x, og eneste plassen vi har x, det her. Så om vi integrerer x-en, så blir det 2n pluss 1, som vi bare deler på 2n pluss 1. N-en kommer fortsatt å starte på 0, så det vi får, det rett og slett summen, n starter på 0, det uendelig, av minus 1 oppe i n, så får vi 2n pluss 1 delt på 2n pluss 2 fakultet, ganger x oppbydd i 2n pluss 1, delt på 2n pluss 1, ganger pi halve oppbydd i 2n pluss 2, og vi må få på grenser, så x-en skal gå fra 0 til 2. Her ser vi at når vi setter inn 0, så blir det her 0, og da forsvinner alt sammen. I tillegg så ser jeg at jeg kan stryke 2n pluss 1 mot 2n pluss 1, så vi setter inn bare den toeren. Så det vi får her summen n starter på 0 til uendelig av minus 1 oppbydd i n, og så får vi her 2 oppbydd i 2n pluss 1 delt på 2n pluss 2 fakultet. Så må vi ikke glemme den siste her, ganger da pi halve oppbydd i 2n pluss 2. Og da har vi faktisk utført integralet, men vi kan faktisk forenkle det her enda mer. Hvis vi bare går ned hit, så ser vi her at her står det pi delt på 2 oppbydd i 2n pluss 2, men det er det samme som pi oppbydd i 2n pluss 2, delt på 2 oppbydd i 2n pluss 2, og jeg kan faktisk skrive det om litt grann, pi oppbydd i 2n pluss 2, delt på 2 ganger 2 oppbydd i 2n pluss 1. Og hvis jeg ganger 2 med 2 oppbydd i 2n pluss 1, så får jeg 2 oppbydd i 2n pluss 2. Så vi ser her at under her så står det egentlig 2 ganger 2 oppbydd i 2n pluss 1. Det kan vi stryke mot den. Slik at det vi får her, det rett og slett summen n starter på 0 til uendelig av minus 1 oppbydd i n, ganger da pi oppbydd i 2n pluss 2, delt på da rett og slett 2, for da står vi igjen bare med den ene toeren her. Her står det jo 1 halv, egentlig, men den toeren kan vi like godt sette her ned. Ganger da det her, 2n pluss 2, fakultet. Og det integralet av det som står her. Det eneste som gjenstår nå, det jo å se hva blir summen av denne rekka her. Vi kan jo friske opp hva vi ønsker. Vi så at når vi integrerte med hensyn på x først og så y, så vi at vi fikk 1. Spørsmålet jo, den summen her lik 1? Og for å svare på det, så kan vi jo ta en titt på noen delsummer. Så vi ser på delsummer. Vi kan jo se på S0, det vil si bare det første leddet. Det første leddet, det blir sånn cirka 2,4674. Det så jo ikke så lovende ut, men la oss bare fortsette. Summen av de to første ledd, det blir 0,4380. Ok. Summen av de tre første ledd, det blir 1,1057. Det så litt bedre ut. Summen av de fire første ledd, det blir 0,9880. Summen av de fem første ledd, S4, det blir sånn cirka 1,0009. Det så jo veldig bra ut. Vi kan ta noen få til.
summen av de 6 første ledd, det blir 0,99995. Og summen av de 7 første ledd, det blir sånn cirka 1,000002. Så vi ser jo her at vi kommer jo faktisk nærmere og nærmere 1. Og siden her en alternerende rekke, så kunne vi faktisk sagt noe om hvor sikkert hvert av de tallene her Men vi tar ikke og gjør det nå, vi bare ser at det her går mot 1. Og hadde vi tatt med flere og flere ledd, så hadde vi kommet nærmere og nærmere tallet 1. Så det ganske tydelig at den rekke her, den konvergerer mot tallet 1. Vi bare skriver det, selv om vi strengt tatt ikke har vist det. Og da har vi jo fått, svaret vårt. Det var jo det vi ville. Vi så nå at forbindelsesteoriet, det stemmer. Det spiller ingen rolle hvilken rekkefølge vi integrerer. Men selv om det ikke spiller noen rolle for slutsvaret, så ser vi jo her borte at når vi integrerte med hensyn på x først, så ble det bare de få stegene her til å vise at det integralet ble lik 1. Integrerte vi med hensyn på y først, ja, da ble det en litt annen historie. Da ble det bitte litt grann flere steg. Så da ble det litt grann mer å gjøre. Da ble det hele den regla her. Den mente opp med det samme. Forbindelsesteoriet, den stemmer. Så moralen her må jo være at det, selv om det ikke har noe å si for sluttresultatet, hvilken rekkefølge vi integrerer over, x først og så y, eller y først og så x, så ser vi at veien dit kan bli ganske drastisk forskjellig. Så noen ganger kan det være litt lurt å være litt strategisk når du velger integrasjonsrekkefølge.